den er faktisk helt seriøs, den. For det er en pris som går til en fyr som du blir glad av å se på. Og det er det mange her. Det er tre nominerte. I denne lotterien. Og det er faktisk at det er årets blideste. For å holde på med denne motorsporten så må du jo ha godt humør, og det går litt hardt for seg i det skjulte. Men det er veldig viktig at det er noen gledesspreder og noen ekstra rause folk. Når jeg tenker på noen som smiler alltid, og som alltid, jeg synes det er gøy, og ja, de har alltid et smil på lur, og det har alle disse tre. En er litt sånn lun i smilet, en andre smiler veldig, en andre tredje ler veldig, egentlig. Så de nominerte i årets blideste, jeg vil ha opp alle da. Så dessverre så er det to som ikke får prisen da. Men jeg tror de er så blide og fornøyde at de unner den siste som får prisen allikevel. Det er jo tross alt bare en diplom. Den første jeg vil ha opp, det er Ådne Jensen. Ådne, du må komme fram. Han er jo en nydelig kar. Alle blir godt i humør av å se på deg, Ådne. Du smiler og er altså helt deilig i forhold til... Kom, du må stå her foran. Du må stå foran her. Han andre, han er ganske ny i bilsportsammenheng og sånn, men han er med den lune, litt lure typen, han røyker og ting og sånt, og det er Ove. Ove må fram. Og alle skjønner hva jeg mener i forhold til når jeg sier det jeg sier, for det er sånn det er. Det er noen fine folk. Og han tredje, han ler mer. Det er Atle Stengårdsbakken. Han er jo sånn en, han har vært flaggvakt på Konsmo så lenge jeg kan huske. Og ler og koser seg noe sabla, og ler ordentlig godt. Han ler så han griner mest, rett og slett. Og årets blideste, det er faktisk alt Atle Stengårdsbakken. Så skal vi gå helt den andre veien. Vi skal gå på årets sinteste. Det blir den siste jeg tar før kagen. Og der var det tre nominerte, og det var Joakim Ågedal, og det var Joakim Ågedal, og det var Joakim Ågedal. Og den fikk han som følge at han fikk beskjed av far sin at nå må du kjøre i beste tid, så kan vi stå over siste omgang. Han sto over siste omgang, det skal jeg love deg. Og så er det noe pris etterpå. Jeg har en som vedkommende ikke er her i dag, så jeg skal ikke henge han ut heller, men han hadde tålt at han vært der. Det er årets mest forvirret. Og det er Dag Ulstad. Så jeg legger den her, og så skal jeg gi han en god anledning. Hvis han så hvordan han så ut når han to gresset og bobla. Han rakte bobla faktisk på Konsmo siste løpet, da var han sikkert forvirret. Mer enn vanlig. Årets mest ambisiøse. Der kanskje Petter ville ha forklart hva ambisiøs betyr, så må du med ambisiøs, hva er det for enkle sjeler? Hva er det? Hva er ambisiøs da? Ja, hva er ambisiøs det? Ja, det er hvis du legger veldig store planer, og har planer om å gjøre det veldig... Høy forventning til seg selv? Ja, det er bra. Nå vet alle det. Bjørn?
Du må bare spørre hvis det er noe du vil løpe. Ja, vet du. Det er veldig bra. Der har noen nominerte. Og den første nominerte som jeg har, det er... Jeg har egentlig tre nominerte. Den ene er der faktisk alltid ikke i dag. Han andre er her. Og han er jo ambisiøs, men han er jo dritflink også. Jeg synes det var veldig ambisiøst av både Fredrik og Kim Over å skulle gå inn i første sving på den NM-runda der. Og trodde at de skulle komme gjennom svingen, uten å være borte i hverandre. Det klarte de ikke heller, begge to sto omtrent igjen, ja. Så Fredrik, du kan i hvert fall komme opp. Og nummer to, det er jo... Det blir jo nødt til å... Det er en helt fersking som har drivet oss og bygd bilkrossbil i Grasken til Magne og sånn i vinter, og den bilen kjører han ikke noe mer med, og det er Isak Bjørnstad. Men det var veldig bra takte da. Kjempebra takte, det var kult. Isak er jo stor og røstig, og han kjørte vel det første løpet uten servostyring. Det var ikke noe problem. Sveiska lang og uten servostyring. Og Fredrik har vunnet så mye, så derfor blir det Isak. Så spiser vi litt igjen, og så setter jeg på igjen. Årets brak. Årets brak, den er litt intern, rett og slett. Marius vet hva det er. Du vet, Marius Roland vet hva det er, og for en brak det er årets brak på Kongsberg motorbane. Det vet vi. Jeg kan si det sånn for at vi er innvidde i arrangørklubben. Sånn, når vi skal arrangere en stor løp, i år ble det mye. Sant, Daniel? Ja, det ble for mye, egentlig. Så det gikk litt på humør, og det gikk litt på alt, rett og slett på slutten, spesielt egentlig foran begge disse rundene. For det er litt sånn at det kan være litt vanskelig å få tag i folk, og så skulle noen ha gjort det, så hadde de ikke gjort det, og så blir det litt sånn, ja. Og så er vi veldig opptatt av utgifter. At vi skal gjøre ting billigst mulig, sånn at det blir noe igjen, at ikke vi leier for mye folk og sånne ting. Og da, dette er jo, det dere ser her nå, det er jo et produkt da, at vi har gjort noe selv, rett og slett. For, så sitter vi på møtene, og så spiser vi kage og koser oss, og så er vi kjempeoptimister, og så glemmer vi at dette er egentlig forferdelig mye jobb. Forferdelig mye jobb. Så foranledningen for dette her, det var at vi la fiber, rett og slett. Vi la pine med fiber fra helt fra Søndre Sving. Dere ser jo fint bilder her fra Søndre Sving. Og fiber, det er tynt det, altså. Det er vanskelig, og det er vanskelig å dra 300 meter med fiber som er så tynt gjennom et vannrør som er så tjukt, og så skal du ha en trekkesnor som du må ta av tuppen på, for å få gjennom trekkesnora. Så årets brak, det er faktisk alt at vi klarte å dra opp fiberen fra Søndre Sving. Det var kaldt og ille, men vi hadde jo veldig gøy. Jeg evna det faktisk alt ikke, så det var... Hadde du det egentlig gøy, så? Jeg så på meg, du var en god formann, da. Var det gøy etterpå? Etterpå var det gøy? Ja, men det var meg som kleiv over opp, og så fikk den over på andre siden der. Men det var ikke min rang. Årets brak, det er faktisk at han er ikke her, og det er Håvard Holte og Marius Roland som har hatt. De fikk opp fiberen fra Søndre Sving, og vi klarte å få dette her til, og det ble livesendinger. Vi har fått mye skryd av livesendinger og streaminger av dette her. Det var kjempebra, men det var tungt, og det var dritvær, og vi var sure og grettene, men det var kult. Det er årets brak, ikke sant? Vær så god, Marius. Marius, du må komme opp på det.
det med alle hånda. Jeg var med russen til dommer. Veldig bra. Seriøse hjørne igjen. Nå bruker jeg mikrofonen. Ja, nå bruker jeg mikrofonen. Den ligger der. Det er over som mekaniker. Nå skal jeg være seriøs. Nå skal jeg snakke om litt... Vi må jo kunne skru for å holde disse bilene i orden. Og vi har mange fedre som offrer alt de har for å eller det meste for å holde bilene i orden og mye tid og tang og det jeg kunne sikkert ha tatt opp 10 stykker som hadde fortjent denne prisen men jeg vil ta opp 3 han første jeg vil ta opp han det ikke så mange år siden han lærte å skru opp han var nærmeste naboen hjemme, det er faktisk sant Mats Bakken. Han, ja, du kom opp, Mats. Han skrur det meste for Team Jørn her, gjør han ikke det? I sammen med læremesteren, det er vel Stein Tore som har lært deg mye, tipper jeg? Ja, Stein kan mye. Men i hvert fall så sier Jørn han at han har en stor ære for at de har motorene i orden. Og det er veldig bra. Ikke sant, Jørn? Nummer 2, det er jo en person som ikke kan si nei. Han sier aldri nei. Han sier bare ja, og så skrur han gjerne sitt eget for å hjelpe andre. Og så kan han omtrent alt, rett og slett. Det han ikke kan, det lærer han seg. Og verdens triveligste gutt og mann, det er rett og slett Jan Statler. Ble det for seriøst dette, Jan Statler? Ja. Jo, men dette jeg sier nå, dette er seriøst. Dette er ordentlig, dette er ikke noe tull. Å bare være nominert, men det er jo alltid, det er jo 2 som kommer til å bli skuffet her. Om det blir dere eller noen andre. Den siste, det er jo en person som, ja, han er læremesteren til veldig mange som sitter her. Veldig mange som sitter her hadde ikke blitt, ja, eller Norgesmester, eller hadde i hvert fall ikke kommet så langt, hadde de ikke blitt lært opp av han og fått det inn. Og han er jo sånn en som snur seg, og du får hjelp av alltid. Og det er Magne. Han er faktisk alt imponert over hvor seriøs jeg kan være. Du griner litt der nå. Det skal du ikke få. Ellers gjør det ikke noe å grine. Men faktisk som jeg, så gir han til lillebror.